Sara, gratulerer med ny bok. Tusen takk. Det bok nummer 4. Ja, det er ganske kult. Det er det. Og den heter altså De 101 mest stilte spørsmålene mine og svarene på dem. Ja, det gjør den. Norges lengste titel. Men ja, og det er en bok proppfull av spørsmål og svar om vin. Ja, og forresten, hvis det er noen som har spørsmål om vin, som dere sitter og lurer på nå under sendingen, så tenker jeg bare skriv inn i kommentarfeltet, så skal jeg gjøre mitt beste for å svare på absolutt alt. Det er ikke verst. Nei, må jo det. Jeg fikk to bøker av forlaget, eller to eksemplarer, som det heter. Mm. Det er ikke verst. Så jeg ga den ene bort til min venninne. Dagen etterpå så kom hun tuslende med en pose fra Vinmonopolet med to av de du har bilder av, for du har bilder av de favorittene dine. Ja. Så med andre ord så er den her perfekte gavebok, for jeg tror at når man kjøper til en venninne eller en du er glad i eller noe sånt, kjøper du til deg selv også. Ja, men det er bra. Mm. Vi liker det. Og så tenker jeg at en gavebok som du slipper å pakke inn, det er veldig bra, fordi den er jo ferdig pakket inn. Den har liksom et gavepapir utenpå seg. Ikke sant? Så kan du bare bruke et sløyfeband, og så er den egentlig ferdig. Vertinne gave. Ja, mm. Litt miljøvennlig der også, ikke sant? Veldig miljøvennlig. Veldig. Mm. Du, som titlen sier, så inneholder boken 101 spørsmål og svar om vin. Mm. Og du har fått spørsmål om en drøss. Siden du har jobbet i Vinmonopolet og formidlet vin i ganske mange år. Mm. Før vi får svar på noen av de vanligste, og kanskje noen av de litt mer uvanlige spørsmålene som du har samlet. Hva er det med vin som er så spennende? Åh, det er et stort spørsmål. Og det er jo derfor jeg har valgt å jobbe med vin, for det er et så stort tema som man aldri blir utlært i. Men den følelsen jeg fikk første gangen jeg var på en vinsmaking, den er grunnen til at jeg jobber med dette her i dag. Det er en verden av sanseinntrykk og et historisk bakteppe i vin, som jeg synes er helt, helt fantastisk. Så det å få lov til å formidle vin til folk som tror at de ikke forstår det, det føler jeg både er en viktig oppgave, men ikke minst er det en vidunderlig og spennende jobb. Mm. Men jeg synes det er veldig viktig at noen gjør det, fordi det er alt for mange der ute som er redde for vin og redde for å spørre. Og jeg tenker at kan man litt, så får man også mye mer nytelse rundt vin og koser seg mer med vin når man forstår hva man drikker. Da. Mm. Det er lett å føle seg litt sånn liten i møte med den store vinverdenen. Ja, og det er så synd. Jeg snakker for meg selv i hvert fall. Mm. Ja, men sånn var det for meg også. Ja. Så det at noen forklarte meg vin på en enkel måte, det husker jeg den dag i dag. Da jeg forsto, åja, men det er jo ikke så vanskelig dette her. Det er jo tross alt noen som har tråkket på druer, det er jo veldig neppå. Så når i all verden ble det så snobbete. Så det vil jeg gjerne til livs, og bare gjøre det enkelt for folk, for det er enkelt. Det er bra å høre. Mm. Det skal jeg ta med meg. Jeg er jo så heldig å kjenne deg litt i noen år nå. Ja. Ja. Og noe av det jeg liker med boken er at jeg hører din stemme når jeg leser den. Åh, men det er så bra du sier. Fordi, vet du hva? Da jeg skrev denne boken, så er den første boken jeg har laget som... Jeg tenkte da jeg skrev den at dette her må være en bok som egentlig snakker inn. Så jeg prøvde å laste ned et program på Mac-en min for at jeg kunne prate inn svarene på spørsmålene. For det er jo det som var hele ideen bak boken, at jeg sitter på kundesenteret på Vinmonopolet, har på meg headset og svarer på alle telefonene jeg får, ikke sant? Så prøve å formidle det muntlige i bokform, det var hovedbudskapet mitt. Så jeg snakket egentlig teksten inn mens jeg skrev. Og det merker man. Og så synes jeg at du er litt morsom, for jeg er småfniss noen steder. Spesielt okay, sånn her. At en vin er tørr, er i utgangspunktet en snodig påstand, ettersom all vin jo er våt. Ja, ikke sant? Ler du litt for deg selv når du skriver sånn? Ja, men jeg humrer, fordi det er igjen dette jeg sier med at hvorfor skal man gjøre vin så komplisert og bruke så mange rare ord? Nettopp at en vin er tørr, altså for en merkelig påstand. Ja, det er jo det. Og en ting er at det er en påstand, men en annen ting er at man bruker disse ordene som folk ikke helt forstår umiddelbart. Så jeg ønsker å tilgjengeliggjøre vinspråket. Mm. Og få folk til å forstå hva disse rare ordene betyr. Da. Mm. Over til noen av spørsmålene fra boken. Fordi du har jobbet som kundeveileder på Vinmonopolets kundesenter, og nå kommer det litt tall. 837 dager, sånn cirka. Du har besvart 2059 mailer. Og hatt 6412 telefonsamtaler og besvart på da rare og vanlige spørsmål som hele Norge lurer på. Mm. Og i boken har du da samlet 101 av dem, og vi kjører på. Ja, kjør på. Ja. Det er høst. Mange av oss spiser vilt. Ja. Hva skal vi drikke til? Åh, det er et deilig spørsmål, fordi det er et så enkelt og logisk svar på det. Fordi
Jeg tenker ofte at for å få en god mat- og vinmatch, så bør drikken ligne litt på maten. Og viltkjøtt, det har en utrolig distinkt smak, og det utrolige er at det finnes viner som ligner på lukten og smaken av vilt. Disse vinene, det rødviner fra Nord-Frankrike I Råndalen, og det laget på en drue som heter Syrah. Og den druen, den lukter litt hengt rødt kjøtt, og den lukter sort pepper. Så du får assosiasjoner med en gang til vilt, når du lukter opp I den vinen. Så det en klokkeren og klassisk match, som jeg tror det umulig å ikke like. Syrah til vilt. Syrah til vilt. Rett og slett. Mm-hmm. Og så lurer jeg på, hva svarer du når noen spør deg, eller jeg, sånn som det nå, hva en klassiker? En klassisk vin? Det et veldig godt spørsmål, og det bra du stiller det, fordi det et av de vanligste spørsmålene som jeg har fått opp gjennom min karriere, ikke bare på kundesenteret, men på vinkurs spesielt, når vi snakker om enten det hvitvin eller rødvin eller museerne, så spør veldig mange, hva betyr en klassiker, hva det? Og det jo ikke et svar som jeg kan sitte og synse om på noen måte. Sånn, når man anbefaler vin til mat, så kan jeg komme med personlige preferanser, hva jeg synes fungerer bra. Dette et veldig faktuelt spørsmål, og det har et konkret svar. Og jeg tenker at jeg skal faktisk lese svaret for deg, Lurt. Det jeg har skrevet I boken. For her det en som ringer og sier, jeg skal ha en klassiker. Og jeg svarer, hva slags klassiker? Noe klassisk. Og en klassisk klassiker? Ja, gjerne en med litt klasse, sier han da, ikke sant? I hvert fall noe som klassifisert. Du, hva menes egentlig med klassiker? Som du forstår, så det veldig mye forvirring rundt dette med klassisk. Og svaret lyder da, jo altså, en ørliten del av verdens vinmaker defineres som klassiske vinområder. Og vinene som lages her, de mer ettertraktet og anerkjente enn noen andre viner. På lik linje med klassisk kunst, musikk og litteratur, så representerer disse vinene noe helt tidløst og stabilt. Dette kvalitet av ypperste klasse. Og vinverdens 7 klassiske områder, Sara, de finner vi I Europa alle sammen. Det Bordeaux, det Burgund, det Noron, som vi snakket om I sted med viltvinene, det Champagne, og det Piemonte og Toscana I Italia, og så det Rioja I Spania. Så det de klassiske områdene. Altså vinene herfra, disse klassiske vinene en mal, og en slags standard og til stor inspirasjon for nykommende vinland og vinmakere som ikke klassikere. Hvordan blir man god på klassikere? Man må smake. Man må smake. Mm. Lese, det smake, lese, smake. Er det lurt å bli god på klassikere og så tar det derfra, eller? Absolutt, det en referanse. Det liksom at hvis du skal studere musikk, men aldri har hørt om Mozart eller Beethoven eller Bach for eksempel, så mangler du et bakteppe da, som legger grunnlaget for en forståelse. Mm. Så det alltid lurt å starte med klassikerne. Og du har noen klassiske klassikere tips I boka, ikke sant? Absolutt. Ja. Ja. Vi har taco-fredag hjemme. Det verre, jeg litt lei av det faktisk, men har man barn, så har man barn. Og jeg tror omtrent halve eller hele Norges befolkning har det. Ja. Kan man drikke vin til taco? Om man kan. Altså, skulle tro det. Ja, men veldig mange tenker at nei, men cola og øl, det sikkert helt topp til taco. Det det. Men man kan definitivt drikke rødvin til taco. Mm. Jeg synes ikke hvitvin fungerer like bra, for det ganske kraftige smaker. Og hvertfall hvis du bruker Tex-Mex-varianten. Mm. Og da slår jo helt maten ihjel vinen. Mens, ja, absolutt, det mange rødviner som passer, og det skriver han I boken. Men den vinen vi har I glasset vårt nå, mm. kan du kjenne når du smaker på den, at den har god fylde, den smaker mye, og den har en liten sødme. Det betyr at den sødmen som I vinen, den trengs for å balansere det litt spicy og litt sterke som I taco. Så denne vinen vi drikker nå, smak på den, mm. og tenk deg at du skal ta en bit taco. Det taco-vin, rett og slett. Taco-vin. Så rødvin med god fylde mm. og en liten dash med sødme I ettersmaken, det perfekte taco-viner. Så da kan man gå på pol og si jeg skal drikke spise taco, og så finner du en taco-vin. Ja, ellers kan du lytte på fredagstipset mitt. Hver fredag så legger jeg ut et fredagstips på Instagram, og der forteller jeg om, ok, I dag skal vi ha dette til middag, og dette kan du drikke til. Og taco, det en up and coming rett på fredagstipset. Jeg skal følge med. Det må du gjøre. Og så det noe annet som I vinden I Norge og overalt I verden, nesten, tror jeg. Og det plantebasert mat. Ja. Og da lurer jeg på, finnes det vegansk vin? Eller all vin vegansk? Fordi det jo tross alt laget på druer. Dette et veldig godt spørsmål, Sara. Og det mange med deg som lurer på det. Fordi det noe selvmotsigende I
at vin skal merkes som vegansk, for i all verdens land og rike, det jo ikke kjøtt I vin, og det ikke fisk. Så hvorfor det så mye snakk om dette her? Og det et enkelt svar på det, og det veldig mange ikke vet, at I en produksjon av vin, så må vin filtreres. Hvis ikke ville den vært full av partikler, sånn at rett før en vin skal på flaske, så skal den filtreres, og det mange måter å gjøre det på. Og flere av disse klarningsmidlene man bruker for å få vinen klar, de animalske produkter. Det kan være for eksempel at man har brukt svømmeblæren hos fisk, eller et melkeprodukt, eller et protein, som da en liten bestanddel av klarningsmidlet. Det betyr ikke at du da spiser kjøtt eller fisk direkte, men det har vært I kontakt med animalske produkter. Mm. Derfor det nå flere og flere som merker vinene sine som veganske, for å forsikre konsumenten om at nei, dette har ikke vært I kontakt med animalske produkter. Mm. Men helt riktig, vin laget av druer, og druer vegansk. Ja, godt jeg kan noe si. ja. Og så det et spørsmål som litt I samme gate. Mm. Hvordan velger jeg mest mulig miljøvennlig vin når jeg handler på Polet? Altså det spørsmålet her, det får jeg cirka hvert femte minutt. Eller fikk da jeg jobbet på kundesenteret. Og det veldig bra at folk spør. Mm. Og folk skal spørre om det. Og så det heldigvis ganske enkelt å svare på, fordi nå har Vinmonopolet fått veldig bra utvalg av miljøvennlig emballasje. En ting jo bag-in-box, som har funnes lenge. En annen ting plastflasker, det som kalles PET. Og så det disse små tetrapakkene som kommer mer og mer. Og så det til og med pouch, og dette det bildet av I boken. Altså pouch en bærepose. Sånn at alt som ikke glass, miljøvennlig. Hvorfor det? Jo, det rett og slett fordi at det veier mye mindre enn glass. Glass kjempetungt, så du skal fly inn en haug med glassflasker fra Australia til Norge for at vi skal få fredagsvinen vår, så jo det et kjempedårlig klimaavtrykk og ingen måte å være miljøvennlig på. Så hvis du skal være mest mulig miljøvennlig når du handler på Polet, så vil jeg slå et slag for å både velge lettvekteremballasje, men også tenke kortreist, for det handler om hvor langt har den vinen reist før du skal åpne den. Vi må ikke drikke vin fra New Zealand når de lager vin I Italia, England, Portugal. Ikke sant? Tenk kortreist og tenk vekt. Da kommer man ganske langt. Hva med økologisk? Absolutt. Det både miljøvennlig, men det også sunnere for meg? Enda et godt spørsmål, og jeg sikker på at veldig mange lurer på det samme. Og det litt vanskelig å svare helt konkret på det. Men jeg vil si som så at en økologisk vin jo laget av de sunneste druene man finner. Det uten sprøytemidler, og det vil alltid være bedre for deg å spise eller drikke noe som bra og rent enn å ikke gjøre det. Så det ingen som ønsker å få I seg masse sprøytemidler som man kan slippe. Så jeg vil jo ikke si at vinen blir sunnere I den forstand. Det like mye alkohol I den, og det like mye sukker og så videre, men det bedre. Både for deg og for planeten vår. Mm. Den vi drikker noe økologisk? Nei, det den ikke. Men jeg vet at den på en måte et symbol på et spørsmål som veldig mange lurer på. Ja. Og det jeg liker ikke bittre rødviner, står det I boka, som snerper I munnen. Hvordan finner jeg en god drikkevin? Og da vil jeg formulere det som, hvordan finner jeg en bløt og digg vin som lett å drikke? Ja. Ja. Hva synes du om den vin vi drikker nå? Den bløt og digg, eller den sint og snerpete? Spør du en... Tenker du at det behagelig å drikke den, eller synes du den snerper fælt I munnen? Nei, jeg synes den ganske rund, ja, og den, jeg trenger ikke mat I den. Ikke sant? Kunne ha taco, som jeg Nettopp. Snakket om. Men dette en bokbadvin, ikke sant? Vi sitter og koser oss, så trenger ikke noe mat. Den myk og snill og behagelig. Men jeg har tatt med to andre viner, som du skal få lov til å teste. Nettopp for å finne kontrasten, da. For det jo veldig vanskelig som konsument å navigere I hyllene på Polet. Hvordan I all verden vet man om vinen snerper eller ikke snerper, bitter eller myk? Og det finnes så mange ord som beskriver dette, men det viktigste se på klokkediagrammene på hylleforkanten på Polet. Der står det jo veldig tydelig om vinen har mye garvestoff eller tannin, og det jo det som beskriver det bittre I vinen, ikke sant? Ja, så den her mer av det. Sånn at den vinen vi har fått på bordet nå, Sara, det en skikkelig sinnavin. Jeg elsker den, men det litt sånn som at smaken må forandre seg jo, ikke sant? Da du var liten, og alle barn som fødes til verden, de elsker jo ikke gorgonzola, grønn oliven med en gang. Vi må jobbe med smakene våre, og sensorisk så utvikler vi oss hele tiden. Så min første kaffe, det var jo 3 sukkerbiter og masse melk. Og sånn det litt med vin også.
Nå jeg litt lei av de vinene som alt for snille. Jeg ønsker litt motstand, akkurat som at jeg nå velger espresso fremfor alt for snill kaffe, ikke sant? Så hvis du smaker på denne her nå, Sara, så kjenner du at den har mye mer spisse albuer. Dette liksom spikermatte, og dette en deilig skinnfell. Forstår du hva jeg mener? Den tørrere på en måte i munnen. Mm. At man blir tørr på tunga. Den røver vekk alt spytt i munnen din. Mm. Og du sitter igjen og bare, oi, jeg har ikke noe spytt igjen. Man blir helt tørr. Og mange tenker, men hvorfor vil folk seg selv så vondt og drikke noe sånt? Men heldigvis så jo smaken sånn at vi vil jo ha forskjellige ting. Plus at dette her jo en matvin. Til vilt? For eksempel. Ja. Mm. Jeg har lært litt i dag. Ja. Men jeg synes den her var god, ja. Ja, så bra. Men kan jeg holde glasset sånn her forresten? Fordi du holdt det annerledes. Er det bare fordi... Vet du hva? Du skal holde glasset jeg veldig akkurat folkelig, sånn som du vil. Det går greit. Vet du hva? Det ingen fasit på hvordan du skal holde glasset. Stettet blitt laget historisk fordi at man ikke skal varme opp vinen og sette merker på kolben. Men man behøver ikke holde i det av den grunn. Jeg liker å holde sånn, og noen ganger holder jeg sånn, så det liksom ingen fasit. Man skal ikke henge seg så mye opp i det. Gjør sånn som føles behagelig, tenker jeg. Mm. Mm. Men altså, den her mer bløt og digg, så den lettere å bare... Dette liksom taco-vinen. Taco-vinen. Mm. Mens den der tøffere. Den tøffere. Du merket det, ikke sant? Ja, ja, ja. At den snerpet. Og noen synes jo det en vin man kan kose seg med, men de aller fleste ville si bare hjelpes meg, få den vinen bort, ikke sant? Men med en gang det kommer mat til, for eksempel et stykke parmesan, noe som inneholder fett, så vil den oppføre seg helt annerledes. Mm. Så dette en typisk matvin, og dette en typisk drikkevin. Mm. Og alt dette skriver jeg om i boken. Og det ikke så komplisert. Det egentlig liksom smak, og lytt til hva du selv kjenner, så det ofte riktig. Ja. Mm. Vi har to kjappe spørsmål igjen å prøve på. Og det første og det litt personlig for deg, jeg så heldig at jeg har deg på hotline for å få vintips. Jeg sender deg meldinger stadig vekk. Ja, nå trenger jeg jo ikke det på grunn av boka, men jeg kommer til å fortsette. Mm. Og både i boka og i svarene når du sender meg meldinger, at du trenger en bankersvin. Bankersvin, ja. Hva bankersvin? Åh, jeg vet ikke hvordan det ordet ble til, men det kom vel som... Jeg manglet et ord for en vin jeg synes passer til alt, som alle liker, og som ukomplisert, og som bare sånn, yes, det en sånn vin jeg trenger i dag. Så en bankersvin, det en vin som bankers til alt, som bare fungerer, uansett om det sol eller regn, eller man deppet eller glad, eller om man har lyst på rødvin eller hvitvin. Altså, det en vin som bare tilfredsstiller deg, punktum. Mm. Mm. Ja. En ikke avansert vin, da. Og de bankersvinene du har sendt meg, de har vært bankers. Så bra. Det faktisk bilder av flere av bankersvinene mine i boken. Ikke sant? Lurt. Mm. Og så det siste. Et av spørsmålene dine i boken og det må jeg lese opp, fordi det veldig gøy, synes jeg. Ok, nå jeg spent. Jeg har skutt noe fugl i hagen. Hvilke vin passer best i kråket? Mm. Og det, altså, hva tenkte du når du fikk det spørsmålet? Nei, det verste at jeg tipper at mange som leser den boken og kommer til det spørsmålet tenker, ja, men det der jo ikke reelt. Men det det mest reelle av alle spørsmål i denne boken der. Jeg sitter med headsetet mitt på kundesenteret, og det ringer inn. Og det en kar, han ikke full, og han tøyser ikke, men han har skutt full i hagen, og han skal rett og slett ta et vintips til kråke. Ja. Og heldigvis så sitter man da med dobbeltskjerm og har muligheten til å google, så jeg nygooglet vin til kråke. Og traff blink, kom rett opp på en sånn sak om Eivind Hellstrøm, som uttaler seg om kråke, at det en delikatesse. Oh, ja. Og jeg tenkte, yes, ok. Og så leser jeg videre. Eivind Hellstrøm skriver at dette her passer, eller det smaker akkurat som vilt. Det smaker som rype og som skogsfugl. Da. Og da tenker jeg, aha, og hva det som passer til vilt? Det har du lært. Syrah. Noe med pepper. Ikke sant? Mm-hmm. Så da gikk jeg rett til Norån, og så sa jeg, kjære deg, nå skal du høre. Det du skal drikke til kråken din, det en fransk vin fra Norån på syradruen, for den smaker pepper og hengt kjøtt, så det blir en perfekt match. Fikk du svar, eller ringer noen opp igjen og sier at de var fornøyde? Ja, det gjør de faktisk. Ja. Ikke mange, men noen. Kråkemannen burde gjort det. Mm. Det jo veldig gøy da. Men svarene på altså kråkespørsmålet, da får man en ordentlig god tips, eller flere. Mm. Og så 100 andre spørsmål, og, som du kanskje ikke lurte på. Jeg lurte ikke på så mange av de. Nei. Men jeg lurte på de når jeg leste det. Ja. Så fikk jeg svar på det. Mm. Ofte så vet man jo ikke helt hva man lurer på, men når man ser det skrevet, så åja, det har jeg alltid lurt på. Ja. Sånn som, ikke sant? Kan jeg egentlig legge en vin i fryseren, eller eksploderer den da? Hvis man bare skal ekspresskjøle en vin, ikke sant? Og så, det får du svar på. Ja. Så mange sånne små, ja,
lurespørsmål. Som man kanskje ikke visste at man lurte på, da. Men som man lurer på. Du, gratulerer med ny bok. Skal vi skåle? Ja. Du velger den tøffe? Jeg velger den tøffe. Jeg tar den blåte. Skål, Sara. Skål. Takk for praten. Ja, takk.